Det har gått litt på skinner de siste dagene nå, så jeg har egentlig bare kost meg masse og hoppet langt på ski, og da det enkelt å være skihopper. Med ny verdensrekord, seier på lørdag og andreplass på søndag, hadde Johan Remmen Evensen all mulig grunn til å smile etter helgens skiflyving I Vikersund. Nei, jeg superfornøyd med helt rå helg. Det har vært en drøm hele de tre dagene her, og jeg bare koset meg hver sekund. Ja, Johan, mens de andre her lander et godt stykke opp I bakken, så hopper du nesten hele bakken ned fra Asas null. Hva det du gjør så riktig her? Nei, si det. Jeg har egentlig ikke peiling. Jeg kom hit og bare tenkte jeg skulle gi full gas fra hopp 1, og det har jeg fått til, og... Ja, hvorfor, jeg vet ikke, men jeg nyter bare hvert enda sekund her, og gleder meg til neste opp. Du vant jo første verdenskøpseier I går. Hvordan feirer man sin første verdenskøpseier? Nå sov du på sofaen klokka 9. Nei, jeg var temmelig sliten I går, så jeg tror vi får ta feiringen litt ut I uka. Mannen med verdens lengste skihopp ser frem til skiflyvings-VM I Vikersund neste år. Bare å glede seg og gjøre I stand til en ordentlig folkefest, så skal vi hoppe langt på ski.